Da er vi tilbake igjen. Det har kommet snø siden sist, og da har vi fått spørsmål om hvordan man tar med barn på vintertur. Og hvis du har lyst til å ha noen raske, enkle tips da, så følger du med de neste 2-3 minuttene. Og for det første så er det viktig å være klar over at barn, de har ikke ambisjoner på samme måte som oss voksne. Så for dem så er det mer enn bra nok å ta korte turer i nærområdet. Og selv om du bare går 1 kilometer en ettermiddag, så er det veldig greit å vite hvor du skal, og sånn at du er klar over at det er gode liggeplasser der, at det er nok tilgang på ved, sånn at dere kan få en fin og vellykka natt. Og kanskje har du vært inne kvelden før og gravd ut en liggeplass i snøen, kanskje hogget opp de første kubbene sånn at bålet kommer raskt i gang. Så er det jo det at selv om du bare har gått den kilometeren, så er småunger ofte litt sånn slitne og kanskje sultne, litt småkalle. Så det å ha med seg en termos med litt solbærtodd i, kanskje litt søt te og noe godt å bite i, det er en sikker vinner. Og hvis dere bestemmer dere for å tilbringe natta ute, så er det ikke noe problem. Bare ha med et godt liggeunderlag, gjerne et reinsdyrskinn oppå liggeunderlaget igjen, og en god sovepose. Og en del unger ligger jo litt urolig om natta, og da kan det være lurt å bygge opp noen vedkubber rundt liggeunderlaget, så sklir man ikke ut. Og hvis det er utsikter til nedbør, så kan det være veldig lurt å spenne opp en tarp, da blir det alltid god stemning. Og hvis du følger disse tipsene her, da kan vi garantere at du bidrar sterkt til å gi barna varig turglede. Jeg husker selv så hadde jeg min første overnattingstur på vinterstid. Jeg var vel rundt 9 år gammel. Og når jeg da krøyp ned i den tjukke, gode vintersoveposen, klar og fin luft, og sovna med utsikten opp mot stjernehimmelen, du får ikke noe bedre måte å sovne på.